Dere har 45 minutter fra 3, 2, 1, nå! Ok, vi er i gang, folkens. Da begynner jeg å åpne vinflaska igjen. Her, promille er det viktigste på kjøkken. Toskana er jo veldig kjent for sine viner. Jeg elsker vin, bortsett fra hvitvin. Rødvin derimot, jeg kunne hatt det på tapp, altså i kranen hjemme. Jeg synes det er det beste i verden. Få opp den der, yes! Skal vi se? Molto bene. Mitt problematiske forhold til hvitvin, det kommer rett og slett fra tenåringsfylla. Altså, da jeg var liksom 18-19 år, så var det fort at man liksom tok med seg en vindunk. Og da drikker man jo veldig mye av det. Og det har faktisk laget ekte traumer. Så jeg klarer ikke å drikke et glass hvitvin uten å liksom bare få sånn flashback. Sånn, oh fuck. Ja, er det godkjent? Og så skal du spytte i bøtta. Fantastisk sausvin. Og vi er i gang! Og vi er i gang! Ho! Nå er jeg totalt hjernelepp her. Det bare svarte litt for meg i den der stresssituasjonen på markedet. Da vet jeg plutselig ikke hva jeg skal ha. Så jeg griper noen tomater og litt løk, og så står det bare stille. Det blir jo aldri for mye. Og så må jeg ha hjelp av Marianne for å huske hva vi avtalte for 10 sekunder siden. Du kommer inn! Ok. Hva trenger dere? Vi trenger kutting. Her er hvitløk. Her er basilikum. Husk dere mel? Vi glemte mel. Nydelig. Så er det bare å helle opp litt her. Ja. Eller skal vi gjøre noe før? Ja, nei, bare helt tørr panne. Sånn. Rister du det sånn at de ikke blir svidd? Er det nok, eller? Så bare gjøre sånn hele tiden, egentlig. Ja. De andre som er med her er jo gamle folk. De er i hvert fall eldre enn meg. Og de har nok mer kunnskap og forståelse for mat, vil jeg tro. De har sikkert laget litt mat. Jeg har jo ikke flyttet ut hjemmefra engang. Hvor store er pizzaer? Prøv å få den ganske tynn. Men det er jo greit at den ikke blir større enn den der spaden, da. Jeg synes jo gassovn er litt skummelt. Du stikker en flamme inn i en gass, og det skal bli helt blått. Og jeg har sett klipp på YouTube av gassbluss som eksploderer. Jeg bodde i 3 år i en leilighet med gasskomfyr, og jeg var livredd hver dag. Jeg spiste mye kald mat. Har du hatt sukker i? Nei, det må jeg ha sukker. Det har vi jo ikke, det glemte vi. Kanskje det er på spiskammer selv? Ja, det kanskje. Kan være. Skal jeg løpe deg? Jeg gjør ingenting. Har du lyst? Er det noe mer vi trenger? Oregano? Ja, se om du finner oregano. Oregano og sukker. Ja. Drit. Ja. Hva er oregano? Det har faktisk ingen anelse. Nei. Nei. Hva er det på smaket god? Dette er ikke spørsmålet. Det er så flaut å komme tilbake med feil. Jeg bare tar det sånn her. Altså, målet mitt her nede er først og fremst at mamma ikke skal ha noen grunn til å skamme seg. Fordi det verste som kan skje er at folk ser meg på kjøkkenet, og så tenker de, åh, for en forferdelig oppvekst han må ha fått. Ta med litt av alt. Da kan ingen dømme meg. Men det er jo ikke sant. Det er bare at jeg har ikke tatt til meg mamma og pappas ferdigheter på kjøkkenet. Så det er det som er greia. Det er ikke deres feil. Men de kommer til å tenke at folk tenker det. Jeg vet ikke hva ting er. Sukker. Sukker. Hva faen? Marianne, er de skivene her ok? Ja, de er supre. Veldig bra. Jeg synes vi har en veldig fin flyt i matlagingen. Vi deler oss inn i oppgaver. Jeg er på rød saus der. Vidar står og hakker for harde livet. Maria jobber med deigen.
Marianne jobber med den hvite sausen. Kevin står også og kutter og hakker og ordner alt av garnityr og det vi skal ha i sausene. Så jeg føler at alle har noe å gjøre til enhver tid. Vanlige. Jeg vet ikke, jeg tok alt jeg fant. Jeg vet ikke hva som er oregano. Nei, ingenting. Så bra, perfekt. Sukker hadde det ikke. Tok det med en melon. Ja, skal jeg bare kjøre på? Men er det... Skal vi prøve? Men du, skal vi prøve litt honningmelon? Hvorfor ikke? Ta litt honningmelon oppi, bare litt for å få... Ja, sju! Har noen dødd av en honningmelon før? Ja, sannsynligvis, men det har ikke noe å si. Fantastisk. Han fant ikke sukker. Nei, men ok, jeg fant noe annet som smaker søtt da. Vi brukte det, vi. Faen, så jæslig man skal se det. Sånn. Ja, ta det. Er ikke det bra? Hasse Hope, har liksom, han svindlet seg gjennom alle disse matprogrammene, eller kan han faktisk et eller annet? Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!